klasse 8. God morgen, alle sammen. Velkommen til det siste onsdagsmøtet i dette semesteret. Og i dag er det da direktørens halvårlige møte. Og det er barne- og ungdomsklinikken sitt siste møte som vertskap. For de som ikke kjenner meg, så er det Elin Gulhav og er klinikksjef i barne- og ungdomsklinikken. I går så spurte han Tor om han trengte en introduksjon på det her onsdagsmøtet, for det er jo vanlig at vi introduserer hvis man vet hva. Ja, så tenkte han at ja, kanskje det. Så er det shit. Har jeg muligheten til å si noe foran alle dere her. Det er 30 år siden jeg startet i UNN. Og mye har skjedd siden den gang. Og ikke minst er det blitt en stor og kompleks organisasjon med masse kompetente medarbeidere, og sykehuset har utviklet seg i en fantastisk retning. I det siste har direktøren og ledelsen vært mye i vind, og det er mange grunner til det. Så satt jeg og kikket gjennom noen papirer, det gjør jeg innimellom på kontoret. Det har hoppet seg litt opp da etter alle de årene, og det er litt vanskelig å kaste. Men jeg fant denne boka, og det er direktørens, altså den forrige direktørens jubileumsbok, Skrøders, da han hadde vært 20 år som leder i UNN, og så begynte jeg å bla litt i den. Og så så jeg jo at her er det mye gjenkjennbart. Vi skulle tro vi aldri hadde hatt konflikter, vi skulle tro vi aldri hadde hatt medieoppslag, vi skulle tro vi aldri hadde hatt ledere som motsatt sine medarbeidere, men det er feil. I 1985, Hans Skrøder startet som leder i 84. I 1985 så ble han uvenn med Tromsø kommune, og han fikk første sideoppslag i Nordlys. De kritiserte kommunen, Tromsø kommune, for å ikke ta seg av pleiepasientene. De måtte opprette sin egen sengepost oppe på kvinneklinikken, som var bemannet av sykepleierstudentene. Og striden toppet seg da en pasient nærmest ble tvangsflyttet ut til Karlsøy. Dette synes jeg nettopp har hørt noe om. I 87 og i 86 så hadde i 1987 så hadde RST lagt inn nesten alle som gikk forbi på Strandveien-skolen. Og vi endte opp med 22 millioner i underskudd. Vi trengte 40 friske millioner. Etter to måneder så hadde vi allerede 11 millioner i minus. Men etter en enorm snuoperasjon i 87 så gikk vi med 1 million i pluss. Så var det mange år. Det var overskudd året etter, men så ble det lenge til. På slutten av 87, så var året, eller hele året 87 var preget av krigen i hvitt. Og det var masse oppslag i media, og vi slåss, og vi kranglet, og alt tok vi ut i aviser. Da slåss vi om hvem som skulle være ledere på UNN. Var det sykepleiere, eller var det doktorer? Det er egentlig med at jeg synes jeg så der at det sto at det ble en sykepleier, det var Helga Jentoft, og hun gikk jo rett ut i permisjon, husker jeg, etter at hun ble leder på sterilsentralen. Vi har kommet oss lengre på den veien der også. Og ikke nok med det, men han, Mats Gilbert, han anmeldte han Knut Skrøder fordi at han hadde tatt egenandeler ulovlig, mente han, fra polikliniske pasienter. Han Skrøder han svarte med, Mats han sa tyveri fra syke mennesker, og han Skrøder han sa riktig og nødvendig. I 96 så gjorde 33 Aslega opprør. De nekta å arbeide overtid, og grunnen var at effektivitetskravet gikk utover pasientene. Direktøren relaterte opprøret til det forestående lønnsoppgjøret. Selv hadde direktøren 360 000 i lønn det året det skjedde, som lavest i lønn. Året var 2000. Da gikk sykepleierstudenter ut og boykottet UNN på grunn av dårlig lønn. Direktøren svarte med å tilby pins og kaffe. Direktøren skulle på stimen nede på teknisk avdeling, og temperaturen på konflikten med 8 maskinister steg flere hakk. Streiken er gammeldags, konkluderte direktøren med. I 2003 så skulle 180 stillinger bort. Det skulle spares 200 millioner innen utgangen av 2005. Direktøren innrømmer at han ligger våken om natta. I et portrettintervju i det samme jubileumsboka her, så hevder han Skrøder at enhver idiot kan bli direktør. Det er i avdelingen kunnskapen sitt. Men det var nettopp det han tenkte på da du ble ansett. Hvor er det?
Hjertelig velkommen alle sammen. Jeg skal forsøke å dra oss litt gjennom den situasjonen som jeg oppfatter vi i, og prøve å si litt om hva jeg tenker om, om veien videre. Det er jo ikke mulig å la være å kommentere når du siterer han Knut, at maken til mester med ord og replikker skal man jo lete lenge etter. Det er noen egenskaper som han hadde som er helt fantastisk. Jeg hadde tenkt å begynne med bildet av denne karen her. Der har vi han. Det ser jo ut som at han virkelig har en intensjon om å gjøre noe nytt. Vi hørte på han gjennom hele valgkampen, og det blir stadig tydeligere hva det er han forsøker å få til. Og nå i helga kom høringsbrevet om fritt behandlingsvalg. Det vil jeg oppfordre dere alle sammen til å lese. Det ligger ute på regjeringens sine nettsider. Men hovedbudskapene hans er jo at helsetjenesten skal styres mer etter kvalitet. Det gjelder både innholdet i det vi driver med, og det gjelder strukturen i tilbudene våre. Og han legger jo vekt på et nytt aspekt med kvalitet, nemlig det han kaller for pasientopplevd kvalitet, som etter hans mening skal sidestilles med den medisinske kvaliteten som vi måler og mener noe om. Og det er en nyskapning, og jeg tror det er noe som kommer til å påvirke oss ganske kraftig i årene fremover, uten at vi helt vet akkurat hvordan. Men det merker allerede, det er et voldsomt trykk på for eksempel det her med 20-dagers kreftforløpene. Det er helt åpenbart at man virkelig har en intensjon, en ambisjon om at vi skal holde det vi lover når det gjelder ventetid for eksempel kreftpasienter. Og for å få det her til, så introduserer han altså reformen om fritt behandlingsvalg. Og den inneholder en del ganske dramatiske endringer for oss. For det første så stiller de et krav om at alle henvisninger skal være vurdert innen 10 dager. Og hvis jeg skjønner det rett, det som står i høringsskrivet, så skal henvisningen sendes til oss i spesialisthelsetjenesten. Så skal vi vurdere dem innen 10 dager. Og i det øyeblikket vi har vurdert henvisningen, så skal vi også fortelle pasienten i våre svar hvilken dato hun skal få behandling. Dette stiller store krav til planlegging fremover i tid, som vi allerede for så vidt har begynt å jobbe med. Og så kommer det frie behandlingsvalget, fordi at da skriver de altså det at pasienter som da måtte være misfornøyd med den ventetiden vi kan tilby, eller som av andre grunner måtte ønske å bruke en privat aktør, de skal kunne ta med seg den offentlige finansieringen til en privat aktør. Og sånn som forslaget ligger i høringsbrevet, så legger de opp til at alle private leverandører som oppfyller visse krav stilt av staten, skal kunne få en godkjenning fra Helsedirektoratet og ta imot de pasientene som vil komme til dem. Så det er altså ingen kvotering, sånn som vi har i dagens anbudsordninger, men en autorisasjonsordning for private aktører som deretter skal kunne ta imot pasienter som har med seg penger fra de offentlige sykehusene rett inn i deres system. Hvis regjeringen får forslaget sitt igjennom i Stortinget, så starter dette, det fases inn på rus- og psykiatrifeltet i 2015, og introduseres gradvis for somatikk fra og med 2016. Og de skriver at det de foreslår er at pengene skal følge pasientene, det skal dekkes, pengene kommer over RHF-ene sitt budsjett. Det skal ikke være noen særskilt finansiering av det her. Det er de ordinære budsjettene til RHF-ene som skal sendes videre til de private aktørene når pasientene velger å ta pengene med seg dit. Og intensjonen med ordningen er å få vekk køen, og å stimulere de offentlige sykehusene til å bli mer effektive. Og dette er et ganske dramatisk budskap, folkens, fordi at det betyr jo veldig enkelt at vi blir utsatt for konkurranse, og vi blir nødt til å forholde oss til pasientene sine preferanser på en helt annen måte enn vi noen gang har vært nødt til før, hvis dette forslaget går igjennom i Stortinget. Sånn at vi...
Vi får rett og slett en mye tøffere konkurransesituasjon, og vi blir nødt til å bli foretrukket for at pengene og ressursene og arbeidsplassene skal bli værende i vår organisasjon. Og det tenker jeg igjen, går dette igjennom, sånn som det er foreslått, så er det en helt ny og ganske dramatisk situasjon for oss å forholde oss til, og det er vi krevende, og det skal komme mer tilbake til. Men jeg hadde lyst til å gjøre litt av det samme som Elin, nemlig å, før jeg får si noe om hva er det vi må gjøre for å håndtere det her, så synes jeg det er nyttig iblant å stoppe opp og se tilbake og minne oss selv på hvor kom vi egentlig ifra. Og det her er et utklipp fra en pasientjournal i Lund, eller gamle sentralsykehus i Tromsø, som dere ser fra 1947. Og det er faktisk journalen til mora mi, som jeg har fått lov å bruke. Og det som dere ser nederst her, det er bare en generasjon siden. Pasienten er hjemmehørende i den krigsherjede delen av Nord-Troms, og kan ikke sendes hjem. De ber på sine knær om at Martina Hansen i Oslo skal ta imot. Og vet du hva som sto i svarbrevet? Der sto det at kurdøgnsatsene på Martina Hansen dessverre har økt. De har underskudd, har ikke råd til å ta imot denne pasienten, og ber om å bli værende i noen måneder til på Kysthospitalet. Altså, når vi har de lille diskusjonene vi skal ha om hva UNN skal være, så tenker jeg at det er veldig viktig å stoppe opp og se litt på hvor kom vi ifra, hva har vi fått til i løpet av vår generasjon, og hva står vi i fare for å miste. Og dette var virkeligheten for en generasjon siden i UNN. Og jeg tenker at veldig mye av det vi har bygget opp siden 1970-tallet, først på Strandveien og her, det har ikke kommet av seg selv. Det er mange som har stått på hardt og jobbet mye. Vi har fått etablert et nordnorsk regionsykehus som er omtrent på høyde med det vi har i resten av landet i kvalitet. Og jeg tenker at vi har grunn til å være utrolig stolt og veldig fornøyd over det vi har greid å etablere. Selv om det fortsatt er mange ting som kan bli bedre. Og det synes jeg det er viktig å ha med seg når man diskuterer hvor vi skal videre. Og hvor er det så vi skal? Hvor skal vi være i UNN om 5-10 år? Jo, det er klart at vi skal fortsatt være et moderne regionsykehus som betjener befolkningen i hele Nord-Norge. Vi skal være sikkerheten for at man får like god behandling når man er nordlending som når man er fra resten av Norge. Og hva betyr det? Det føler jo for langt å beskrive på en halvtime her. Men som et eksempel så betyr det at vi skal være et regionalt kreftsenter. Vi skal være i stand til å gi like avansert diagnostikk og behandling for at nordlendingene skal overleve kreft, som det man får i resten av den vestlige verden. Vi skal utvikle oss mot persontilpasset medisin på kreftområdet. Vi skal ha hele det apparatet som man trenger for avansert kreftdiagnostikk og behandling. Og jeg kunne gått igjennom det ene fagområdet etter det andre, og sagt omtrent det samme. Vi skal være kommet et langt skritt videre i integrasjon mellom psykiatri og rustilbudene. Vi skal sørge for at pasienter i hele vårt system møter sammensatte team med både psykiatri og ruskompetanse når de trenger det. Og vi skal ikke minst ta et krafttak på sikt for å bedre den somatiske helsa til rus- og psykiatripasienter. De har gjennomsnittlig 10-15 år kortere levetid enn resten av befolkningen, hovedsakelig på grunn av somatisk sykdom. Og her gjør vi en altfor liten innsats i dag, og det skal vi forbedre. Dette betyr jo at vi er nødt til å ha et blikk for fremtiden. Det betyr at vi er nødt til å bruke både penger og arbeidsinnsats på å planlegge og bygge oss inn i den fremtiden. Og det er det vi gjør for fullt med Afløya og hotellet og PET-senteret og etter hvert et nytt lokalsykehus i Narvik.
Og det ikke minst det vi gjør med den enorme arbeidsinnsatsen som veldig mange av dere legger ned i FIX-prosjektet og utviklingen av IT-systemene våre, som helt sentralt i det å måle og drive god pasientsikkerhet og kvalitetsstyring. Og for å oppsummere det i ett ord, basert på det som nå skjer i politikken, så er jo budskapet at vi skal og må være konkurransedyktig, rett og slett, også 5 og 10 år fram i tid. Og det krever altså at vi klarer disse utviklingene. Det krever at vi greier å møte de kravene til kostnadseffektivitet som nasjonale helsemyndigheter til enhver tid stiller. Og det krever at vi klarer å bli så gode som vi skal være på pasientmedvirkning og kvalitet og samhandling. Og det er en formidabel oppgave. Så har jeg lyst til å støppe opp og spørre hvor er vi da, akkurat nå? Og vi er midt oppe i en stor diskusjon om hva vi skal være, oppfatter jeg. Vi har mange diskusjoner gående internt og eksternt om hva som er mest og minst viktig. Og jeg tenker at vi er på en måte i en situasjon der vi faktisk er ganske presset med de konsekvensene det ikke har i en organisasjon. Når det gjelder resultat i pasientbehandlingen, så er vi faktisk ganske gode. Det kommer en styresak i førstkommende styremøte i neste uke, der Fag- og forskningssenteret har gjort en utmerket jobb med å gå gjennom resultatene som måles i Outcome i de nasjonale kvalitetsregistrene. Og den saken viser jo at vi er gode, eller gode på noen områder blant de beste sykehusene i landet, på noen områder er vi midt på det. Og dette er jo et budskap som vi i alt for liten grad får ut. Og så er det selvfølgelig sånn at vi måler ikke på alle områder, men på de områdene der vi måler hvordan det går med pasientene, så har vi lite å skjemmes over, men selvfølgelig samtidig stort forbedringspotensial. Når det gjelder prosesskvalitet, altså ventetider og sånne greier, andel som får trombolyse, andel kreftpasienter behandlet innen 20 dager og så videre, så er vi ganske så middelmådige. Der ligger vi midt på treet. På noen områder er vi ganske dårlige, på andre områder er vi bedre. Og disse prosessparametrene har jo på en måte irritert både meg og andre fagfolk en god del. Vi har tenkt at dette er ikke det som er det viktigste. Men det er klart at når vi har en helseminister som sier at den pasientopplevde kvaliteten skal vektlegges like mye som resultatkvaliteten, og som faktisk er villig til å la pengene følge pasienten, hvis ikke vi leverer på det området, ja, så blir også disse prosessmålene viktige. Så vi kommer til å ha noe å strekke oss etter det. Og så har vi store driftsutfordringer på noen områder. Og de to største, etter min mening, er sengekapasiteten her i Breivika og operasjonskapasiteten. På de områdene står vi i ganske betydelige problemer, og det fører til krevende arbeidsforhold for mange av dere. Jeg har over lang tid fått daglige rapporter nesten om at det er problemer i akuttmottaket, at man sliter med å finne senger og plassere særlig medisinske pasienter i. Mange opplever at det er for lite folk på jobb, samtidig som det faktisk er vanskelig å rekruttere til en god del av våre enheter. Vi fikk nettopp en melding i går om at akuttmottaket har store problemer med å få tak i nok vikarer til å avvikle ferien på ordinært vis. Og dette er jo starten på den demografiutfordringen vi er på vei inn i. Tromsø kommune har nøyaktig det samme problemet med ubesatte, særlig pleiestillinger i mange av sine enheter. Mange sier at det er trangt, bygningsmessig trangt overalt, og det har blitt trangere, og det har det. Noen føler vanskelig med å holde taushetsplikten fordi de må snakke til folk i rom der det er andre pasienter til stede. Det er klart, sånn ønsker vi ikke å ha det, men sånn har vi det faktisk akkurat nå. Noe av det mest frustrerende en helsearbeider kan oppleve er jo dette med å måtte gå til sin pasient og si at du blir utsatt kanskje nok en gang. Forferdelig tunge budskap å overbringe.
og veldig frustrerende at det man har forberedt seg på å gjøre av viktige arbeidsoppgaver ikke lar seg gjennomføre sånn som vi alle skulle ønske at de hadde fått til. Så at dette det er slitsomt for alle å være i en sånn krevende arbeidsdag. Og så må jeg si at jeg blir veldig, jeg tror jeg vil bruke ordet trist, når jeg hører at det finnes ansatte som opplever at det ikke er ok å snakke om dette, at det ikke er ok å si fra om det man oppfatter som, som uheldige arbeidsforhold. Sånn vil jeg ikke det skal være. Jeg vil at alle skal kunne si ifra om alt de mener er riktig, både i og utenfor media. Og jeg vil gjerne vite om det hvis det er noen som på noen måte blir utsatt for noen form for negative reaksjoner når de gjør det. Det skal det være lov å gjøre, og det må vi tåle, og jeg har aldri ment å signalisere noe annet. Jeg har beklaget at jeg en gang sa at han Sigurd som sitter her, at jeg ikke likte hans aviskronikk. Og jeg tror vi har skværet rimelig opp rundt det, og jeg har ikke tenkt å gjøre den tabben flere ganger. Og det synes jeg er et veldig viktig budskap. Så det er klart at når situasjonen blir sånn som den har vært i media i det siste, når 42 av våres overleger føler at de ikke kommer igjennom til ledelsen, at de må si fra på andre kanaler, så er det en situasjon som det ikke er noe ok å være i for noen. Det er en situasjon som jeg skulle ønske at vi ikke var i. Og jeg tenker at for meg er det ikke veldig konstruktivt å bruke veldig mye krefter på å tenke så veldig nøye gjennom hvorfor vi er der. Jeg tenker at det viktigste det er at vi må se på hva kreves av oss nå. Hva kreves av oss for å ta vare på UNN i det helsepolitiske bildet og det samfunnsbildet som regjering og storting nå tegner opp? Og det første som jeg tror krever av oss, det er en tydelig forståelse av at vi faktisk er i samme båt. Alle som jobber i UNN og alle som bor i Nord-Norge og kommer til å bli pasienter her. Vi oppnår ingen verdens ting med å slite hverandre i stykker med intern konflikt. Det vil kun gjøre det enda vanskeligere for oss å nå de målene vi har. Det kreves forståelse for at det faktisk er andre som setter rammevilkårene. Og hvis det er noen som tror at jeg er enig i hele helsepolitikken, så er jeg selvfølgelig ikke det. Jeg tenker at jeg ikke engang noen forsvarer av den. Og det er sånn at er vi uenige i politikken, så må vi engasjere oss politisk og bruke stemmesedelen til å påvirke rammevilkårene. Og det synes jeg kanskje at det er for få helsearbeidere som gjør. Samtidig så jobber jo både jeg og våre styreledere ganske intenst gjennom den styringslinja vi har. Vi har gående en stor diskusjon med Helse Nord om inntektsmodellen i regionen. Og vi er ikke fornøyd med UNN sine rammevilkår. Og vi slåss hver eneste dag for å bedre dem. Men vi ser det ikke som veldig hensiktsmessig å kritisere våre samarbeidspartnere i Helse Nord i media. Men dere kan være rimelig trygg på at det er en intens aktivitet i dialogen med media og departementet i sykehuset sine rammevilkår. Og jeg står på hver eneste dag for å få dem så god som mulig. Det neste som jeg tror kreves av oss, det er litt sånn vilje til å legge fortidens suksesser bak oss. Fortidens suksess bringer ikke suksess i fremtiden. Det at vi mot alle odds lyktes med å etablere UNN som universitetssykehus i Nord-Norge, er ingen garanti for at vi består med de funksjonene vi har. Det at vi, og jeg sier vi, for jeg var med på det på 90-tallet, iblant lyktes med protestaksjoner som førte til stor politisk endring. Det betyr ikke nødvendigvis at det er mulig å lykkes med sånne taktikker i dag. Jeg tror det er veldig mye vanskeligere i dag, for det ser ut som vi har en ganske bred koalisjon der Arbeiderpartiet og Høyre er enige om veldig mye enn helsepolitikken. Det gjør det svært vanskelig å lykkes med den typen metode. Det at vi lyktes i å snu rundt økonomien og skape overskudd ganske raskt i perioden 2008-2010,
løser ikke de økonomiproblemene vi igjen står oppe i nå. Så vi må stikke fingeren i jorda og erkjenne hvor vi og brette armene opp og komme videre. Og da kreves det altså, det kreves vilje, det kreves initiativ, det kreves en ganske betydelig porsjon kreativitet, og det kreves ikke minst samarbeid og respekt og omsorg for hverandre for å komme videre i dette landskapet. Og til slutt tror jeg vil si at det krever altså en viss forsakelse og en viss evne og vilje til å leve med problemer over tid. Det ikke mulig å bygge avflagga og samtidig for eksempel ha ideelle plass- og arealløsninger i dagens bygningsmasse. Så vi altså nødt til å holde ut, rett og slett, og arbeide under de forholdene som omgivelsene krever av oss, gjennom en fase som ikke kommer til å være helt enkel. Og jeg mener jo at det burde være mulig, for det ingen tvil om at når dette realisert, og det kommer det til å bli, så det veldig mye, i hvert fall i de fysiske omgivelsene, som kommer til å bli utrolig mye bedre. Så vi må brette armene opp og få det her til. Så det selvfølgelig sånn at vi skal jo ikke ligge på latsida med å forsøke å løse de livsutfordringene vi har av den grunn. Og det gjør vi heller ikke. Når det gjelder kapasiteten her i Breivika, så jobber vi jo intenst sammen med kommunen. Vi har diskutert situasjonen mye med fylkeslegen, og fylkesmannen har vært på banen i en ganske tett styringsdialog med Tromsø kommune for å få dem til å ta sin del av ansvaret. Og vi diskuterer situasjonen mye med Helse Nord. Vi innfører daglige koordineringsmøter med kommunen nå i overgangen til ferieperioden for å forsøke å håndtere problemet med nærmere 30 utskrivningsklare til enhver tid. Vi har fått lovnader fra Helse Nord om at de vurderer å bistå med overgangsfinansiering av private plasser, for eksempel på Klubbadet, hvis vi klarer å fremskaffe noe mer, og dette jobbes det intenst med å få til. Vi må få på plass vaktteamlederfunksjonen i akuttmottaket. Der har medisinsk klinikk et oppdrag å løse. Det helt nødvendig. Vi har startet et intenst arbeid med å redusere unødvendig liggetid for de ganske mange pasientene som ligger og venter på enkle kirurgiske inngrep, sånn som PEG og veneporter og så mer. Det identifisert som en årsak til mange unødvendige liggedøgn. Det prøver de kirurgiske klinikksjefene sammen med OPIN å finne gode og bedre logistiske løsninger på så fort som mulig. Vi tror at vi snart i mål med å bemanne og gjennomåpne det normerte sengetallet på 14 på geriatrisk sengepost. Og neurologi, hud, ørenese, halsposten gjør alt de kan for å få åpnet de sengene de har hatt stengt på grunn av personellmangel, sånn at vi kommer opp på det normerte tallet på 25 der. Og vi ser helt konkret nå på å øke kapasiteten for akutt geriatri fra 7 til 14 plasser. I tråd med forslaget fra den arbeidsgruppa som jobber med de medisinske pasientforløpene. Det krever et nytt og litt innviklet samarbeid med rehabiliteringsklinikken. Jeg har ikke helt klart for meg hvor fort det er gjennomførbart, men dette jobbes det for spreng med å prøve å få til. Så vi gjør det vi kan for å utnytte den plassen som finnes tilgjengelig her. Når det gjelder operasjon, så har vi et tett samarbeid med fakultetet for å utdanne så mange operasjonssykepleiere som overhodet mulig. OPIN-klinikken har gående en rekke tiltak med jobbglidning og med å ta for eksempel sånt enkelt, eller for å ta arbeid som operasjonssykepleierne ikke trenger over på andre, lagerstyring og så videre, for å frigjøre arbeidstida til de operasjonssykepleierne vi har til å være mer med på å operere. Vi jobber med å flytte enklere øyehjelpoperasjoner i NO-klinikken over på den såkalte PPK-stua. Vi jobber intenst med å prøve å få flyttet mest mulig aktivitet til Narvik og Harstad i oppstarten av byggeperioden. Vi skal sette opp en midlertidig bygg der det blir nye operasjonsstuer til erstatning gjennom byggefasen med Afløya.
og øyehjelpprosjektet videreutvikles for å forsøke å få en bedre logistikk i øyehjelpkirurgien. Og så vi godt i gang med Geir Ivarsen ledelse på første benk her med et anestesipoliklinikkprosjekt som også burde ha et stort potensial til både å bedre kvaliteten og få litt bukt med problemer med unødvendige strykninger på grunn av dårlige forberedelser. Så vi gjør faktisk ganske mye, men det ingen tvil om at dette vil ikke være nok i den forstand at problemene blir fullstendig løst før avføringen ferdigbygd. Og det vil vi måtte leve med. Hva strategien vår for å mestre denne totalsituasjonen som helseministeren tegner opp? Jo, det har jeg snakket om så mange ganger før at jeg ikke har tenkt å bruke tid på å gå i detalj nå. Men dere kjenner stikkordene. Det å jobbe videre i et langtidsperspektiv med pasientsikkerhet, med å styre etter resultatene i kvalitetsregisteret, med å bli bedre på pasientmedvirkning, med å planlegge aktivitetene våre bedre, basert på forbrukstall fra befolkningen som SKDE skaffer, og ikke minst å utnytte og bruke de ansatte vi har på en best mulig måte gjennom aktivitetsbasert bemanning. Alle disse tingene skal vi fortsette med. Vi kommer aldri til å bli ferdig med dem. Jeg tror dette generelle prinsipper for drift av moderne sykehus, som både vi og andre kommer til å holde på med i veldig, veldig mange år. Det som det generelle trekket i alt dette, det å bruke mer tid og innsats på detaljert planlegging enn vi har vært vant med. Og så vet jeg at mange sier at det nytter ikke å planlegge fordi at forutsetningen brister hele tiden, for eksempel når det gjelder hva operasjonskapasiteten faktisk blir. Og ja, det en av de store utfordringene vi står oppe i akkurat nå, at vi må bli bedre med å avstemme på tvers mellom virksomheter, sånn at det mulig å planlegge på en forutsigbar måte. Jeg var nettopp på en konferanse der det ble lagt fram en rapport bestilt av Nordisk Råd med bakgrunn i at man for de mest spesialiserte delene av medisinen ser for seg et enda tettere samarbeid i Norden i fremtiden. Under fremleggingen av den rapporten så var det en dansk parlamentariker som heter Møller Mortensen som oppsummerte, og han sa det veldig kort. Han sa at hvis de offentlige sykehusene skal være en suksess i fremtiden, dette var en sosialdemokrat fra Danmark, hvis vi skal klare å sette en bremser for det trykket vi har mot private og mindre rettferdige løsninger, så det offentlige nødt til å klare å levere svært høy kvalitet til lave kostnader i fremtidens virkelighet. Og jeg tror det en veldig presis oppsummering av den situasjonen vi faktisk står i, og den utfordringen vi har å håndtere. Så har vi gjort ganske mye med vår organisasjon i det siste for å forsøke å få det her til. Og de organisasjonsendringene som skal gjennomføres, de kjenner dere nå. Jeg skal ikke bruke tid på å gå i detalj om dem. Men spesielt på rus- og psykiatriområdet så det store og ganske omfattende organisatoriske endringer. Vi starter med å gjennomføre vedtaket om samling av rus- og voksenpsykiatri i en klinikk, med at det tilkører ny klinikksjef 1. september. Og så dette en stor jobb som åpenbart vil måtte ta tid. Og etter litt sånn nærmere vurderinger og samtaler med de involverte klinikksjefene, så er vi blitt enige om å utsette samlingen av barne- og ungdomspsykiatri inntil videre. Og når jeg sier inntil videre, så betyr det inntil videre. Det vil si at jeg har ingen konkret dato på hva vi går videre med å gjennomføre det vedtaket. Vi gjør det når det ledelsens vurdering at vi har ledelsesmessig kapasitet til å håndtere også den prosessen på en god måte. Så det kommer, men det under vurdering og vil være under vurdering i stund, kan det blir. En viktig konsekvens av de her organisasjonsendringene vi har gjort, jo at vi reduserer størrelsen på ledergruppa. Altså på min ledergruppe. Den blir redusert fra 20 til 15 deltakere.
Jeg tror og håper at det faktisk skal føre til at vi bruker mindre tid med hverandre og mer tid ute i organisasjonen. Og det tenker jeg nødvendig, for jeg oppfatter at en del av denne situasjonen vi har hatt i det siste er uttrykk for at vi fortsatt ikke får til dialogen i organisasjonen godt nok. Og så har jeg lyst til å legge til noe som Hanne Frøysås sa og har gjentatt mange ganger, nemlig at vi må få tatt i bruk kvamstrukturen som den strukturen den ment å være for å sørge for tilstrekkelig dialog i hele organisasjonen. Kvamgruppen og kvamutvalgene i alle avdelinger og klinikker er et felles ansvar for medarbeidere og ledere å gjøre til levende organer der alle viktige diskusjoner om kvalitet og arbeidsmiljø faktisk blir tatt. Og det må vi sørge for at det skjer. Vi lyser ut tre klinikksjefstillinger, jeg tror det noen som var på trykk i dag. Barne- og ungdomsklinikken, den lyses ut fordi Oelien har vært konstituert veldig lenge og er ikke fast ansatt, så den lyser vi ut. Hjert-lungeklinikken og den nye sammenslåtte nevro-orto-rehabiliteringsklinikken lyses også ut i dag. Og jeg håper jo at vi får gode og motiverte søkere, og at vi får på plass nye klinikksjefer til 1.9. Det er fortsatt et mål. Lederstillingen for den sammenslåtte stabsenterfunksjonen er også lyst ut i dag. Og der er selvfølgelig mitt håp det samme, at vi skal finne en god leder som kan hjelpe til med å sy oss bedre sammen når det gjelder å få HR-feltet, økonomifeltet og støttefunksjonene rundt oss alle sammen til å fungere enda bedre. Så det kommer nå. I noen stillinger blir det, altså i noen av de stillingene som er berørt av organisasjonsendringen, blir det direkte ansettelser. Og det er en konsekvens av at vi har holdt på ganske nøye med arbeidsmiljøloven og fortrinnsretter og sånne ting. Så at noen stillinger lyses ut, noen blir det direkte ansettelser i. Og det, alt dette er styrt av rettigheter som ligger der, og av hvilke ledere som har lyst å benytte seg av fortrinnsretter, og hvilke som ikke har det. Sånn at den totale sammensetningen av ledergruppa kommer til å bli klar litt sånn litt etter litt. Vi kommer til å annonsere navnene etter hvert som kontaktene er signet. Og jeg tror at i løpet av sommeren så vil dere se hvordan hele den nye sykehusledelsen ser ut. Da er den siste store nyheten fra meg i dag, det er at Marit, som mange av dere vet, skal ha et halvt års permisjon som viseadministrerende. I den perioden har jeg bedt Elin Gullav om å ta en pause fra BUK og stille opp som vikar for Marit Lind som viseadministrerende, og det har Elin takket ja til, og det er jeg veldig glad for. Det tror jeg blir veldig bra. Så velkommen i den funksjonen, Elin. Og da er vi kommet et godt stykke på vei med det jeg skulle si. Vi har noen prisutdelinger til slutt, men jeg har litt av holde tida og ser at vi har rom for noen kommentarer, spørsmål, betraktninger, hvis det er noen som har lyst til å komme med det før vi tar ferie. Ja? Ja, de har jo fortsatt ikke lagt fram sitt første budsjett. Budsjettet for 2015 blir jo det første, på en måte, nye statsbudsjettet som er laget av den nye regjeringen. Så hva de legger i det når det gjelder ressurstildeling er uklart. Det første signalet kom jo i går med at ruspsykiatri blir det første feltet som tas inn hva det heter, ikke blitt sykehusvalg, men altså dette pasientstyrte med å kunne ta pengene med seg til private leverandører. Og der signaliserer de allerede nå at de legger inn 150 millioner, som jeg oppfatter hovedsakelig vil gå til private i 2015.
Så utover det så det litt vanskelig å svare. Signalene synes å være at veksten fremover I budsjettene skal være minst like sterk innenfor ruspsykiatri som innenfor somatikk. Og så var den forrige regjeringen veldig tydelig på at dette et krav som gjelder på regionalt nivå, og at forskjellige sykehus har forskjellige oppgaver, sånn at det ikke nødvendigvis gjelder internt I det enkelte helseforetak. Men her får vi nok klarere signaler I statsbudsjettet. Kunne være. Jeg kan ta tanker innledningsvis, så visste du bildet av høye. Men jeg tenker at hvis det som virkelig teller I et sykehus I orden, så representerer ikke en ny helseminister eller en ny regjering noen stor utfordring. Men det som virkelig I orden, det ikke, det som virkelig teller ved et sykehus, det ikke helt I orden med vårt sykehus. Noe blant annet den bekymringsmeldingen til Helse Nord, som det sendt for Torbjørn viser, så da det nødvendig for Helse Nord å ta tak I innholdet I det brevet. I innledningsvis så nevnte du også at man vurderer å sette et grense for å vurdere henvisning på 10 dager. Jeg synes det virker som veldig mye. Hadde det vært mitt sykehus, ville jeg sagt, jeg kan ikke forstå hvorfor ikke en henvisning ikke skal kunne bli lest I løpet av 2 dager. I går så holdt du et møte sammen med alle de tillitsvalgte for legene, og der fortalte vi deg hva vi mener du bør gjøre videre. Du må holde kontakt med legene, du må holde kontakt med sykepleierne, du må være ute I sykehuset ditt og treffe pasienter og leger, sykepleier der de jobber. Det en mellomlederskikt som ikke har noen klinisk kontakt. For det gjør at du ikke klarer å se hva som foregår I sykehuset. Og da det veldig mye vanskeligere å arbeide oppover mot Helse Nord, mot dine ledige. Så det mitt råd. Og hold alt dette med økonomi til økonomene. Du må ha gode økonomer. Vi kan ikke være dine økonomer. Jeg må konsentrere meg om faget mitt, slik at jeg kan behandle deg selv. Jeg fikk noen veldig gode råd I går I det møtet som du refererer til, og det sier jeg tusen takk for igjen. Og så tenker jeg at det siste du sier om at vi skal la økonomene holde på med økonomien, det veldig uenig I. Økonomien I sykehusene et faglig ansvar, og det et helsefaglig ansvar. Og det måten vi organiserer det helsefaglige på, som styrer økonomien. Og vi er nødt til å håndtere helheten I både fag, pasientbehandling, personalhåndtering og økonomi på alle nivåer I hele organisasjonen. Det et ansvar som ingen av oss som jobber I sykehusene kan komme unna. Sånn det nok. Ja, flere. Jeg skal legge til at når det sagt, så jo ikke det noe uttrykk for at jeg mener at økonomien I seg selv noen mål for noe som helst. Det bare sånn at hvis ikke vi styrer våre faglige virksomhet sånn at vi har kontroll på økonomien, så blir det enda vanskeligere å styre de faglige virksomheten. Jo mer vi I skjeis med økonomien, jo mindre vi I stand til å drive faglig ledelse på en god måte. Og derfor vi nødt til å ha det perspektivet med oss I hele organisasjonen vi har gjort. Jeg vil gjerne tilføre at den møteformen som du inviterte til I går, det håper jeg at du vil fortsette med. Takk for det. Ja, flere. Vi kan ta en eller kanskje to kommentarer til før vi skal over på prisutdeling. Det ser det ikke ut til å være, og da skal vi gå over til det. Vi har jo en fast rytme I det her, og det sånn at til sommeren så deler vi ut priser til de som har utmerket seg innenfor forskning og utdanning. Og vi har jo etablert et veldig solidt samarbeid med Helsefag, der vi har et felles utdanningsutvalg, der det sitter
folk fra begge institusjonene som vurderer de forslagene som kommer på kandidater til å få disse prisene. Og når det gjelder årets utdanningspris, så sier Felles utdanningsutvalg at årets kandidat skiller seg ut med dokumentasjon på undervisning som har gitt gode tilbakemeldinger fra studenter over år. Kandidaten har vist et forbilledlig og dedikert engasjement for studentundervisning og pedagogisk nytenking i utarbeiding av undervisningsmateriell og metoder for å få best mulig læringseffekt. Samtidig har han gjort forskning og studentundervisning til en integrert del av avdelingens virksomhet. Gjennom sin undervisning overfor medisinstudenter har han skapt et godt omdømme for faget radiologi og grunnlag for fremtidig rekruttering til fagfeltet. Og da skjønner dere at prisen går til røntgenavdelinga, og da vil jeg be han Sven Veum, hvis han er her, må komme fram og få det. Så er det forskningsprisen. Den tildeles en professor og overlege som gjennom 30 år med tilknytning til kvinneklinikken på UNN og Universitetet i Tromsø har bidratt med stor forskningsinnsats på mange områder innenfor sitt fagfelt. Her har han antageligvis allerede sagt så mye at dere skjønner at det er han Pål Øyan, som har over 220 vitenskapelige arbeider. Han har veiledet ikke mindre enn 17 doktorgradskandidater til disputas. Han har i særdeleshet bidratt til akademisering av jordmorfaget i Norge, og til at UNN og UiT har vært meget synlig nasjonalt og internasjonalt innenfor sitt fagfelt, ifølge Felles forskningsutvalg. Så kom frem du også, Pål. Jeg har lært meg at jeg av hensyn til fotografen skal gjøre det her litt langsomt. Da får du første blomst, og så er det dette diplomet som du får ta imot og gratulere så mye. Den er Pål, blomster og diplom til å henge på øyet. Da kunne jeg godt tenke meg, hvis dere vil, at dere får anledning til å si et ord eller to. Har du lyst til det? Ja, tusen takk. Dette er veldig hyggelig. Spesielt også rett en takk til mine gode kollegaer på røntgenavdeling, som gjør en kjempejobb. Det er veldig gøy å være en del av sånn tid. Også takk til alle studentene, som gjør det så utrolig morsomt å undervise. Og som gjør at vi holder på i tårene, og synes det er veldig gøy. Så takk til alle. Ja, takk for en hyggelig overraskelse, og først og fremst så vil jeg jo takke ut til alle de hyggelige folkene og dyktige menneskene jeg jobber sammen med. Og så vil jeg gjerne takke til forskningsgruppen vår og den utmerkete leder Daners, og også til ledelsen på kvinneklinikken og på K3K-klinikken og på sykehuset, som gjør at mulighet til å drive og vilje til å drive forskning kanskje er større enn noen gang. Så takk til alle, men det aller viktigste er jo kvalitet i pasientbehandlingen, det må vi oppleve. Da håper jeg at dere alle sammen får noen gode uker med bedre ferievær enn det her. Takk for i dag.